Vi var liksom litt av samme sorten vi to. For første gangen var det som om noen forstod hva jeg tenkte, hva jeg ville, før jeg hadde sagt et ord. For meg betydde du kanskje mer enn det du tror. Men for å åpne oss til noen var vi ikke klar, så ingen får vite hvordan vi har blitt som par. For å rive ned veggene vi har bygd var for tungt. Vi skulle nok ha treftes på et senere tidspunkt. Skriv historie.